det til guttene der ute. Så sa jeg det. Vi har gode mat og alt middag annenhver søndag, alt sånt. Ja. Og det kan vi takke henne for. Ja. Ja. Så reiser vi oss opp og gir henne en god applaus. Og det gjorde de også. Jo, det var stort. Ja. Det er ikke sånn at det var sånn rød. Jeg hadde jeg vært der da, så hadde vel jeg greiene. Det er klart det var litt gripende. Det tror jeg. Jeg hadde aldri ventet noe sånt at noe skulle komme fra den kanten. For du må huske på hva de har i dag, synes jeg. Det er ikke mye de har, jeg. Ja, jeg vet ikke hvor mye, men... 20 kroner dagen, det er ikke. Og det er jo halvesket tobak for de, det vet du. Det er det. Så den tankegangen de har hatt når de har tenkt på oss, at det... Han var jo så smilende, han kom på oss og sier, så kom han sånn forsiktig med han. Da er du for å stå frem på gulvet, sier jeg, og så får vi komme frem. Så sto han liksom og sånn, visste ikke hvordan han skulle gjøre det. Så kom vi frem til oss, og så takte vi til oss selvfølgelig. Så ble det litt applaus. Men det var jo, og pizza og brus, ikke kaffe, men det gjorde ikke. Nei. De hadde lagt i stand, ja. Ja, da. Så var det underholdning. Vi fikk være muter og så. Ja, da. Så er vi på varmestuen igjen da, og som sagt, som dere har fått vite tidligere, så er vi på RTV i gang med en innsamlingsaksjon, hvor pengene i sin helhet skal gå til varmestuens venner og deres videre drift. Og grunnen til at vi er her nå, det er for å gi en liten oversikt av hvor langt den har kommet. Og det har jo kommet inn penger her, Gerd. 1360 kroner har du allerede fått. Og hvor kom de pengene ifra? Jeg synes det var så godt, de pengene der. De er gitt med hele hjertet, så jeg synes vi måtte gjøre noe med det. Hvor kommer de pengene fra? De kommer fra de innsatte på kretsfengslet i Stavanger, på Finnestad. Det må jeg si var veldig flott. Ja. At de skulle være de første. Ja, det er jo en dagslønn for de. Ja. Det er altså helt utroligt. 1360 kroner ifra gutta på Finnestad, så vi må jo få si takk. Ja, og så var det 150 da ifra de ansatte, eller de som var på vakter. Det er fint. Ja. Det tyder jo på at de har begynt å følge med oss nå på denne aksjonen. Ja, nå håper jeg det. Jeg håper alle følger opp. Ja. Du tenker om alle i Stavanger bare hadde gitt 1 kroner hver, så var det langt på vei. Ja, da hadde det blitt noen hundringer der. Og aksjonen, den går jo sin gang, den. Og hvis alt går som det skal, noe som det virker som det gjør da, så kjører jo RTV i gang og arrangerer svær konsert på Breivei scene den 7. juni. Og nå må du snart begynne å ringe til oss og så skaffe deg billetter, for der blir det fort fullt. Og så kommer det bøssebæring, og så blir det aksjon direkte sendt ifra TV. Dette tror jeg skal bli moro, Gerd. Jeg tror det ble voldsomt spennende i hvert fall. Og jeg er så spent selv. Det er konserten, og der er det altså så å si alt som kan krype og gå av Stavanger-artistene, som har sagt at de ønsker å være med, synge, spille og lage det koselig for oss. Men vi vil ikke komme med noen sånn eksakt deltakerliste på de artistene enda, for det er mye som skal klaffe. Alle skal være i Stavanger, ikke sant? Mange av disse artistene turnerer så å si hele året. Så bare følg med på RTV, og så vil du få en oversikt der. Evald? Ja, ja, du er stum i dag, er det for deg? Nei, jeg er ikke det. Jeg vil også si det, de pengene vi fikk fra Stavanger og kretsfengsel, de guttene der ute, meg og Gerd ble invitert ut, og de hadde lagt til forskjellige leker, og vi hadde mat og drikke, og jeg vil si at det er sjelden at jeg opplever noe sånn. Så det ble 1360 kroner, og det vil jeg si, det oppveier, det er ikke å føle det sånn at det er en hel million de har gitt. Det er fantastisk av disse guttene. Og for å se dem at de er så fine, og at det er folk som virkelig bryr seg om dem. Jeg tenker da på han fritidslederen der ute, og han Roy Helge, som overrakte oss disse pengene, og alle de andre. Jeg synes det
Det var helt fantastiske opplevelser som vi fikk oppleve den kvelden. Og jeg tror ikke det er mange som får lov til å oppleve de tingene som vi fikk oppleve. Det var altså direkte, det varte veldig godt for oss, og det varte godt for å arbeide videre med denne saken. Ja, vi som har startet denne aksjonen, vi er jo veldig glad for de pengene. Det kom liksom så bardust på oss også, at det der ute på Finnestad skulle være første til oss å sette inn penger på denne kontoen. Og nummer på kontoen, og telefonnummer, det du trenger å vite, hvis du har lyst til å hjelpe oss, det får du umiddelbart etter programmet. Vi sier takk for nå. Om ikke så lenge så er vi tilbake igjen med litt sånn smånytt angående denne aksjonen, konserten, bøssebæring og alt det som hører til. Så inntil da, støtt oss, gi oss en liten slant. Takk skal du ha for at du fulgte med. Hvis det er noen av de som ser på og har lyst til å se hvordan vi har det, så vil jeg si at de er hjertelig velkomne ned. Da skal de ringe og si fra, så kan vi sende skivet. Kan få føle at det miljøet vi er i, og det går det. Og så koser seg sammen med oss. Det er veldig viktig. Hvis det er noen som trenger noe hjelp eller noe sånt når det gjelder alkohol, så er vi villige til å være med hjelpe. Så det er veldig viktig å tenke på at det er noen som har en tanke for alt det som skjer gjennom i samfunnet. Veldig interessert i oss å få lære ifra oss og de erfaringene man har når det gjelder alkohol. Ja, det er best. Lysma. Amanda Marshall og Fall From Grace på Radio 1 minutt over 2:30. På slutten av denne uka så har bøndene våre sinte og har markert seg ved å blokkere utkjørselen av melk, egg, kjøtt og andre produkter fra meierier og lignende ut til butikkene som har ført til tomme melkehuller rundt omkring.